Hvor kommer faget fra? Dette en forelesning for en YouTube-forelesning for PPU-gruppa i religionsdidaktik. Vi trenger alltid å stille spørsmålet hvorfor. Hvorfor har vi KRLE? Hvorfor har vi religion og etikk? Og en måte til å svare på hvorfor spørsmålet hvorfra spørsmål. Så hvor kom faget fra? Jeg skal prøve å gå gjennom noen få mulige svar til det spørsmålet. Og de går i ulike retninger. Vi kan snakke om spørsmålet rent historisk. Vi kan snakke om spørsmålet ut fra forholdet til basisfagene. Vi kan snakke om metodene og hva slags konkrete ting man driver med. Så først historie. Altså, KRLE, eller religionsfaget, jo alle fagenes mor. I middelalderen ble teologi oppfattet som vitenskapenes dronning. Men det alle fagenes mor nettopp fordi skolen begynte først og fremst med å lære barn å lese og skrive, spesifikt for at de skulle lese Bibelen. Og som kjent, da skolen ble til som eller det moderne skolens fødsel i 1700-tallet, så ble den til som en skole til konfirmasjon. Barn skulle forberedes til konfirmasjon og dermed til voksne livet, men det var gode kristne som skulle dannes. Det sier oss ikke vanvittig mye om dagens skole nødvendigvis. Det ganske tydelig og ganske etablert sannhet at vi ikke utdanner barn til konfirmasjon nå til dags. Men er det noen spor av denne her formen som igjen i religionsfaget? Det veldig mange i litteraturen som sier ja. Selv jeg litt skeptisk. Jeg tror i KRLE og religion og etikk så man vanvittig opptatt av å nettopp ikke gjøre det. Og det en del forskning som tyder på det, som jeg skal sette opp i kildelista. Men det absolutt en del igjen av sporene til at skolen en kristen organisasjon. Det bare at man kanskje leter i feil sted. Som for eksempel at vi har en timeplan, at man ringer inn. Alle disse tingene kommer fra eller ligner på klosterbevegelsene. Hvis du leser planen for den første skolen i 1500-tallet straks etter reformasjon, så ser du at hele opplegget ligner på å lage et lite kloster for disse barna. Det at man prøver å få barn til å danne seg, at de skal bli bedre mennesker, at de skal ta regelmessige pauser, at man varierer farten i hverdagen, at man har samling ved siden av dagen. Alle disse religiøse øvelser, og det ikke åpenbart vi klarer å rettferdiggjøre dem, men det bare sånn de har blitt, og det har blitt sånn fordi skolen først var en kristenskole. I tillegg så har vi et forhold til universitetsfagene, og dette forholdet mellom skolefag og universitetsfag annerledes fra fag til fag. Det noen fag som åpenbart tatt fra universitetsfagene, som for eksempel noen av programfagene på videregående, sånn som sosiologi og sosialantropologi, det noen til bachelorgradsprogram. Andre fag har retningen gått en annen vei, så for eksempel geografi en ganske spesiell sett med ferdigheter som ikke nødvendigvis henger sammen. Samfunnsgeografi og naturgeografi ligner ikke på hverandre på en flekk. Allikevel så er de begge to studert sammen på universitetene i noen steder, nettopp fordi geografi var et skolefag først. Hvis det var noe som ikke handlet om å lese tekster, så hadde det ikke handlet om å studere religion eller historie, så havna det vanligvis i geografifaget. Finnes det noen fasit for dette her, forholdet mellom universitetsfagene og skolefagene? Vel, igjen, det mange som vil argumentere for det, det sånn man garanterer objektivitet, men universitetene har sine mindre objektive former for mindre og mer objektive former for studier av ulike fag også, så det ikke sikkert vi egentlig kan låne dems objektivitet. Med andre ord, jeg synes ikke det et logisk forhold til universitetene, til universitetsfagene. Alle fagene annerledes, og sånn har det bare blitt. Men hva det vi egentlig gjør i disse fagene? KRLE og religion og etikk har metoder som vi kjenner igjen fra andre fag. Det ikke åpenbart at vi klarer å finne en metode som spesielt gitt vårt fag. Demografi har vi lånt.
Filosofi har vi lånt, sosiologi, litteratur, alle disse tingene har vi lånt. På mange måter så er det enklere å kjenne igjen fagets identitet ved å sammenligne med områdestudier, som for eksempel du finner institutter for britiske og amerikanske studier på noen universiteter. Og de anvender historiske, kanskje geografiske, demografiske, mange forskjellige metoder på et spesifikt område. Klarer vi å definere religion som et område? Det er heller vanskelig. Men det er ganske vanlig problemstilling for områdestudier som sådan. Det er ikke så nødvendigvis sånn at vi er unike der. Men når det gjelder hva vi faktisk gjør, altså bruker sosiologiske metoder for eksempel, så ser vi det både i religionsfagene, religionsvitenskap og i teologivitenskapene. Så det er ikke nødvendigvis slik at selve metodene skiller kristenbasert dannelsesfag fra en litt mer objektiv religionsvitenskap. Fordi hvis du besøker teologi- og religionsvitenskapsinstituttene, selv om det er de her institusjonelle tilhørighet i ulike steder, det de faktisk driver med fra dag til dag, ligner veldig. Med andre ord, det er utrolig vanskelig å finne ut hva som egentlig skiller ut vårt fag og hva som er et godt forhold til, til religionsfaget. Men du vil kjenne igjen veldig mange av disse argumentene om institusjonell og historisk forankring for KRL og religion og etikk i litteraturen. Og det er veldig mange som lager utrolig mye ut av disse her historiske og metodiske grublinger. Men jeg vil påstå at det ikke er enkelt å bygge noen argumenter. Når de først gjør det, så må de komme med argumenter, ikke bare identifisere disse trådene. De må komme med argumenter om hva som er aktuelle og uaktuelle metoder og tilnærminger. Vi har kommet langt fra 1700-tallet, men nei, vi kan ikke være helt sikre på at vi er objektive av den grunn. Vi kan ikke være helt sikre på at vi religionsvitenskapets nye objektive soloppgang vil redde oss. Vi må til slutt inngå i vanskelige samtaler om hva slags ferdigheter vi ønsker at våre unger skal lære seg, og spesielt, som alltid i en skole, har de godt av dette?